Velkommen til denne vite mer om livesendingen som altså skal handle om panikkanfall. Og det passet egentlig ganske fint, fordi jeg har varmt opp til denne sendingen i dag morges med å ha angstmestringskurs her på huset. Så kanskje er det noen av dere som er der ute og ser på nå, som har opplevd panikkanfall. Det er veldig vanlig. Kanskje er det noen av dere som kjenner noen som har opplevd panikkanfall, og ønsker å vite hvordan dere støtter andre. Nå hører Anne Stangeby meg, det var kjekt å høre Anne. Og så er det litt betryggende for meg da, å vite at folk at dere klarer å høre meg. Panikkanfall kan jo være veldig skremmende. Det kan føles overveldende. Og derfor så skal dagen i dag skal vi snakke om hva et panikkanfall er, hva det egentlig som skjer i kroppen og hjernen vår som gjør at panikkanfallet oppstår, og vi skal også snakke litt om verktøy som dere kan benytte for å mestre panikkanfallene når de kommer. For det som er fint da med panikkanfall, hvis noe skal være fint, det er at det nytter å prøve å møte dem på en annen måte, og at jeg har sett mange, mange i de årene jeg har vært psykolog som har jobbet med panikkanfallene sine. De får færre anfall, anfallene er mindre skremmende, og ikke minst at de håndterer anfallene på en helt annen måte enn de gjorde tidligere, at det blir mindre overveldende. Så det vi skal snakke om i dag, altså kommer jeg til å snakke bittelitt om hva angst er for noe, fordi at jeg synes det er veldig vanskelig å snakke om hva panikkanfall er for noe, uten å først snakke om hva angst er for noe. For det er klart at angst og panikkanfall er veldig nært knyttet til hverandre. Etter at man snakker litt om hva som skjer i kroppen når panikkanfallet oppstår, så kommer jeg til å gå gjennom de verktøyene for dagen da. Og det var det, så enkelt er det. Så her står det altså leave your comfort zone. Det kommer fra et sånn fotgjengerfelt som er ikke så langt fra helsehuset her som jeg sitter og snakker til dere. Og det fotgjengerfeltet er jeg veldig glad i. Det er en god påminnelse om at hvis vi vil ha noe som er annerledes enn det vi har til vanlig, så må vi faktisk gå ut av det som vi synes er behagelig ofte. Det kan være skremmende for folk å tenke på, men sånn er det faktisk at for å få det bedre så må vi ofte gjøre noen ting som er uvante og litt ubehagelige i begynnelsen. Siden jeg er sånn lite hode i hjørnet, så har jeg gitt akkurat kjempestort bilde av meg selv. Jeg er altså psykolog, jeg jobber her på helsehuset og driver blant annet angstmestringskurs og har samtaler. Jeg har doktorgrad i noe som ikke har med angst å gjøre i det hele tatt. Og jeg liker å skrive bøker, så jeg har også skrevet en bok om angst. Dette er noe jeg har tenkt mye på, og jeg har aldri hatt angst, men jeg har vært pårørende til noen som har angst. Så jeg har hatt angst i huset, hvis det går an å si. Så det er et viktig tema for meg. Så først av alt så snakket jeg om at jeg skulle fortelle litt om hva angst er for noe. Hva er egentlig angst? Det er jo sånn at vi alle kan kjenne på å være redde. Det å være redd er en av grunnfølelsene våre. Vi tenker at følelsen vår er jo som et slags kompass som skal styre oss mot ting som er bra for oss. Altså hvis vi blir glade eller hvis noe føles godt, så skal det motivere oss til å ville gjøre mer av den tingen. For eksempel så har jeg håpet hele livet at det skulle føles godt å trene. Det har aldri skjedd, men jeg håper enda at det skal føles godt å trene, sånn at jeg skal bli glad av det, sånn at jeg får lyst til å trene mer. Mens noen ting blir vi redde for, eller blir skremt av. Og når vi blir redde, så er det fordi at den tingen kanskje ikke er bra for oss. Redsel skal styre oss vekk fra ting. Så angst er altså ekstremt vanlig, fordi at alle av oss har vært redde en eller annen gang. De som ikke har evnet å bli redde, det er noen veldig få. De går det sjelden bra med, for vi trenger å kunne være redde. Men hvis det er sånn at alle har vært redde, og noen av oss får angst, opp til 1 av 4 får angstsymptomer i løpet av livet. Hvis det er sånn at 1 av 4 får angst i løpet av livet, hvorfor er det da at vi ser så få folk som faller om på gata med angstanfall, eller springer rundt og høye, eller alle de tingene som folk tenker de har lyst til å gjøre når de får angstanfall? Hvis det er så mange av de korrekte, eller disse folkene med angst, egentlig kan man jo lure på det. Og svaret på det er at selv om angst er vanlig, så er det også veldig lite synlig. Man kan føle at man har angst, at føle at kanskje alle, nå ser alle at
Jeg har angstanfall, men det er nesten usynlig noen mange ganger. Så det er vanlig, men vi ser det altså ikke, og folk snakker lite om det. Og så er det sånn at det å være redd, som jeg har sagt, det er smart å være redd når du går nærme kanten på prekestolen, og kjenner at du blir litt engstelig for høyden. Det er smart, for da detter du ikke ut fra prekestolen. Men når er det egentlig et problem da, å være redd? Hvis dere ser litt her på det bildet som er på siden her, så det er jo lurt å følge litt med på hva slags motorlyd bilen din lager når du kjører. Fordi at hvis bilen lager en veldig uregelmessig lyd, sånn som mannen min kjørte på en fortauskant for en stund siden, da eksploderte dekket. Det er jo en lur ting å følge med at bilen lagde den der panglyden da når dekket ikke hadde det bra lenger. Og at bilen begynner å oppføre seg rart, det må vi følge med på. Og så kan man tenke, oi, nå eksploderte dekket, da må jeg stoppe. Men hvis dere ser på den damen som sitter her og kanskje er litt ekstra engstelig, hun tenker når hun hører en lyd i bilen, så tenker hun, nå eksploderer bilen, og vi kommer til å dø. Og den reaksjonen er kanskje ikke helt i takt med det som problemet egentlig er i bilen. Kanskje bilen bare trenger litt olje, eller kanskje den har gått litt varme, eller kanskje henger noe fast under bilen, så skraper og lager lyd, det kan være mye rart. Men sjansen for at man kommer til å dø i en eksplosjon er veldig liten, med mindre man er i en James Bond-film, og det er man jo ikke. Sånn at angsten skaper faktisk problem når man er sterk, når det ikke egentlig er nødvendig å være redde. Hvis vi blir redde når vi ikke trenger å være redde, så kan det fort bli problematisk. Det er ikke problematisk å ha høydeskrekk på prekestolen, men det kan være problematisk hvis du ikke kan besøke venninnen din, fordi du får så mye høydeskrekk av at hun bor i 5. etasje, og du vet at hvis du går nærme vinduet, så må du se ut, og det blir veldig, veldig skummelt. Derfor orker du ikke besøke henne. Da blir det problematisk fordi at du blir så redd av å tenke på at hun er i 5. etasje, at du ikke kan besøke henne lenger. Det er ikke nødvendig egentlig å være redd for å være i 5. etasje inne i en boligblokk. Og så er det sånn at hvis dette plager deg en gang, så er det gjerne en forbigående blipp, og det er ikke så farlig, men hvis det er sånn at hver gang du skal være i et bygg der du må opp noen etasjer, så blir det plagsomt, at det blir veldig slitsomt å tenke på det. Hver gang du skal i et bygg der det er mer enn en etasje, må du tenke sånn, tenk om jeg må opp i 5. etasje, det blir vanskelig. Og da er det også sånn at det påvirker kroppen vår, og hele veien være oppmerksom på at det blir vanskelig, og at det kan skje et eller annet forferdelig når vi gjør det. Da. Så den aller viktigste tingen som gjør at angst eller panikkanfall blir problematiske, det er at det kan hindre daglig fungering. Noen av dere som ser på har kanskje opplevd at det hindrer daglig fungering. Er det noen som har kjent på det? Det er vanlig for eksempel at hvis man har hatt et kjempepanikkanfall i butikken, så blir det vanskelig å gå på butikken, fordi man bruker mye, mye energi på å kvie seg for å gå i butikken, man bruker mye energi på å tenke på hvor fælt det kan bli neste gang, og dermed blir det vanskeligere å gå i butikken når man får ikke gjort det. Eller hvis man er redd for å være i 5. etasje, at du slutter å besøke venninnen din helt, og det går ut over vennskapet, da blir det dumt. Eller hvis du er så engstelig for andre folk, at du ikke klarer å følge ungen din på skolen, for du ønsker ikke å snakke med de andre foreldrene, det blir problematisk. Sånn at angst generelt, og panikkanfall især, blir problematisk når det hindrer daglig fungering. Og med panikkanfall kan det også være sånn, hvis du har så mye panikkanfall at du blir helt utslitt av det, for et panikkanfall er utmattende, og har man det ofte, så kan det ta nesten all energien som vi har. Og dermed blir det i seg selv et hinder for daglig fungering. Men det som er det største hinderet, er det som jeg beskriver som unngåelse. Når vi begynner å unngå de tingene som kan kanskje føre til panikkanfall, da skrenker vi inn hverdagen vår, vi lager trangere og trangere grenser for oss selv, helt til det nesten ikke er noen plass igjen til oss. Så vi har snakket om dette med at følelsen er et kompass som skal styre oss vekk fra ting som ikke er bra for oss, og mot ting som er bra for oss. Jeg sa det rett nå, sånn? Ja. Det er også sånn at kroppen er på en måte preprogrammert til å være særlig engstelig for noen ting som det har vært lurt å være engstelig for i menneskets lange, lange historie
siden vi var amøber, og så ble vi krypdyr, og så ble vi aper og noen mennesker. For eksempel det jeg snakket om med høyder, du har en intuitiv frykt for høyder, som man kan se selv i små barn. Det virker jo som at små unger er gung-ho, men selv babyer vil stoppe når de kommer til en kant og kikke litt ekstra for å se om det er lurt å krype ut for det eller ikke. Senere at de tar en feilvurdering og kryper ut for, men du ser at de gjør en vurdering der at høyde er noe man vet at det er farlig. Det samme med edderkopper og slanger. Det er en ganske sånn intuitiv reaksjon å føle ubehag eller skrekk når man ser de dyrene, for de har ofte vært giftige og vi måtte passe oss på dem. Sånn at det er nok smart å ha en litt engstelig hjerne. Vi som sitter her nå og ser på, vi er jo tross alt etterkommere av alle de skapningene før oss som overlevde. Og hvem var det som overlevde? Det var jo de som var litt ekstra engstelige og litt ekstra forsiktige. De overlevde lengst, de fikk flest barn, og dermed så er det deres barnebarn, tipp-tipp-tipp-tipp-oldebarn, det er oss med våre litt engstelige hjerner. Så litt engstelig og vaktsom er bra, det redder livet vårt, men så må det ikke være så engstelig og vaktsomt at det hindrer oss fra å leve livet vårt. Sånn at det er en sånn gyllen middelvei der som vi prøver å finne. Og når vi blir redde, så kjenner vi denne følelsen av redsel som dere ser her i den røde biten av paien her. Og når vi føler oss redde, fører det til en del kroppslige endringer, som jeg skal snakke om et lite øyeblikk. Og de kroppslige endringene kan være veldig ubehagelige hvis man blir veldig redd. Hvis dere har hatt panikkanfall, så har det kanskje vært sånn at dere har tenkt at nå dør jeg. Nå stopper hjertet mitt. Nå får jeg ikke puste. Nå blir jeg gal. Det skjer veldig dramatiske ting i kroppen, som ikke er farlige, men de er dramatiske for oss. Og at det som er her nede, da, det som skjer da, er at vi får ganske kraftige tolkninger av de endringene i kroppen som skjer. Vi tenker de tingene som jeg sa, nå stopper hjertet mitt, det kjennes som hjertet sprenger, nå får jeg ikke puste i det hele tatt. Og det motiverer oss til å unngå den tingen som er skummel, unngå å gå i butikken igjen, og så gjør vi masse rart for å liksom, vi er litt overtroiske, vi prøver å trygge oss selv i situasjonen. For eksempel, min yngste sønn, han vil bare sove inne på rommet sitt alene hvis døren står så mye åpen. For da er det mindre farlig å være alene på rommet hvis døren står minst 10 cm åpen. Ikke 15, men 10 cm skal den stå åpen. Og det er det vi kaller for sikringsadferd. Det er noe som han gjør for å trygge seg selv i en situasjon som han synes er utrygge. Det som er problemet med å unngå ting og sikre seg, det er at neste gang du kommer inn i situasjonen, så vet kroppen at ok, her måtte denne situasjonen være sånn at jeg måtte ta skikkelig godt vare på meg selv for å klare det. Her er det best å være litt på vakt. Så blir man enda litt mer anspent neste gang man går i butikken. Og det å være enda mer anspent legger grobunn for enda sterkere kroppslige endringer, enda mer katastrofetolkninger, og sånn går når dagene. Hvis det gir mening. Så at det var noen til å like, så det må jo være bra. Så det er altså normalt, det er intuitivt, som jeg sa, at det er kroppen vår som reagerer på ting som er farlige for å beskytte oss, men at noen ganger kan dette altså skje når det ikke er nødvendig. Og det skal hjelpe oss å overleve. Det som er forskjellen på oss og, jeg vet ikke, jeg snakket ganske mye om børstedyr i går, men det som er forskjellen på oss og et insekt, for eksempel, eller oss og, jeg vet ikke, også en rotte, eller også en løve, det er at vi klarer å opprettholde angsten over tid. Og det er fordi hjernen vår er så sinnssykt god på de der tingene som er nederst i den der trekanten her, nederste paien, nederste pizzastykket. Det er nesten ingen dyr som er veldig gode på katastrofetolkninger og unngåelsesadferd. Unngåelsesadferd kanskje. Jeg har prøvd med kattene mine da, at når de går på bordet, så har jeg enten et glass med vann eller en sprayflaske, så tar jeg hånden opp i og så gjør jeg sånn. Så sier jeg ned, og så sprayer jeg litt. Og den ene katten har klart å lære seg over tid, at han bør unngå å gå på bordet når jeg er der, fordi at det fører til vanlig ubehag. Den andre katten har ikke lært noen ting i det hele tatt. Så jeg tenker av det at vi mennesker har mye større evne enn katter og andre dyr til å lære oss å unngå ting, for vi er rett og slett smartere, vi har større hjerner. Det er bra stor hjerne, men en av konsekvensene er at vi husker så godt de tingene som skjer, at vi kan tenke på hvor ille det var med panikkanfallet, og dermed
opprettholde den aktiveringen i kroppen over lang tid. Mens katten min er sånn 'Å, du sprayer meg med vann.' 'Det er det verste som har skjedd i mitt liv.' Og så kikker jeg inn i stua 20 sekunder seinere. Der ligger feitekatten og sover, liksom. Og har det helt fint, han. Og har fått maten sin. Har helt glemt at jeg sprayer den med vann. Sånn at vi kan jo alle prøve å være litt mer katt, da. At vi på en måte lar de ubehagelige opplevelsene flyte litt vekk fra, og så glemmer de litt mer hvis det er sånn at vi har mye engstelse. For vi kan jo bare være her og nå. Vi kan jo ikke kontrollere alt som skal skje i morgen, eller reparere alt som skjedde i går. Så noen ganger i løpet av dagen, et generelt tips til alle, prøv å bare være i at akkurat nå, i 2 minutter akkurat nå, så skal jeg bare være her og nå og ha det bra med meg sjøl. Spise en kjeks. Legge meg ned litt og klappe på katten. Og så kan jeg bekymre meg over de andre tingene etterpå. Fordi det er det at vi opprettholder angsten over tid. Det er vel mye farligere for oss og mye mer hindrende for oss enn selve panikkanfallene. Panikkanfallene er bare ubehagelige. De kan ikke egentlig ødelegge noe for oss. Men det å unngå å treffe vennene sine, unngå å gå på jobb, unngå å gå i butikken, det kan være ganske ødeleggende for oss. Så noen kan få panikkanfall, har jeg skrevet. Men jeg antar at de fleste av dere som ser på, allerede vet at noen kan få panikkanfall. Det er ikke alle som har angst, som får panikkanfall. Noen har bare en sånn generell ubehagelig aktivering som aldri topper seg. Andre kan ha det helt fint mesteparten av tiden, og så kommer panikken som lyn fra klar himmel, sier de. Og sånn kan det være. Så hva skjer egentlig i kroppen når vi får panikk? Jeg har lagt ut dette bildet som et hint. Er det noen som har lyst til å gjette i kommentarfeltet hvorfor jeg har valgt akkurat det bildet? Eller gjette hvem er det som har panikk på det bildet? Er det fuglen eller fisken? Det som skjer i kroppen når man får panikk, det er at kroppen har trykt på alarmknappen. Hjernen sier til kroppen 'Nå må du get ready for action.' Gjøre deg klar for å gjøre noe dramatisk. For nå skjer det noe dramatisk. Dette må vi gjøre noe med. Og dermed hjelper hjernen kroppen til å trykke på det vi kaller for alarmknappen. Som slår på alle de store muskelgruppene, pumper ekstra oksygen rundt i kroppen. Må puste inn ekstra oksygen for at det skal kunne pumpes rundt. Og mange endringer skjer for å gjøre oss klar til det vi kaller for fight or flight. For hvis det er én ting den der fisken tenker på nå, den tenker jo ikke, den har en veldig liten hjerne. Men fisken intuitivt forstår at når man spreller noe helt sinnssykt, ellers så blir han spist. For den der lille kingfisheren, isfuglen, har faktisk kjempestort nebbhål. Den kan lett svelge den der fisken ned, selv om fuglen ser relativt liten ut i forhold til fisken. Så fisken forstår at nå må jeg bruke kroppen for å komme meg vekk herfra. Ellers så går det galt. Og sånn er det som skjer i kroppen vår når vi får panikk òg. At kroppen tar litt over. Fordi at hjernen gir kroppen beskjed om at nå må du gjøre det du må gjøre for å slåss eller komme deg vekk. Og det du trenger nå, det er å bruke de store musklene til å banke opp noen eller stikke av. Og så prøver kroppen på det, da. Og det er jo veldig lurt hvis du er en fisk da, og spreller litt ekstra. Eller jeg vet ikke, hvis det er sånn at noen truer meg på åpen gate og jeg tror at jeg klarer å stikke av, så er det jo ganske lurt at jeg prøver å løpe vekk så fort jeg kan. Men hvis det er sånn at sjefen min sier til meg 'Du, Lis, den presentasjonen du hadde i dag på Facebook, den Åh, jeg vet ikke, altså. Du sto ikke der du skulle stå, og det var dårlig lyd, og Da er det gjerne ikke så lurt at jeg prøver å banke den opp eller stikke av. Da trenger jeg egentlig noe annet. Men kroppen vår kan egentlig bare denne ene aktiveringen. Den kan bare denne fiskesprelleaktiveringen eller stikke av og banke noen opp. Og da prøver han seg på å lage den samme reaksjonen. For jeg blir gjerne litt sånn engstelig for jobben min og litt redd. Og så begynner kroppen å tenke sånn OK, men nå skal vi løse dette med høy puls, masse blod til musklene. Og så er det jo egentlig det som trengs, men det er det kroppen kan. Så jeg føler jo at vi må ha litt sånn medfølelse med kroppen vår. At den gjør det beste den kan da, for å hjelpe oss. Og så er det bare sånn at den reaksjonen er hundretusenvis av år gamle. Og Facebook Live har ikke vart så lenge, det har vart i et par år nå. Sånn at responsen til kroppen er ikke tilpassa at problemet mitt gjelder Facebook Live. Det gjelder ikke at jeg må stikke av for å bli spist. Så kroppen min prøver fremdeles å gjøre sånn huleboer-moves. Håper det ga mening til folk.
Så jeg tror ikke jeg skal prøve å vise denne videoen på Facebook Live-en, fordi det blir alltid bare krøll. Men det er altså en liten animasjonsfilm fra NRK P3 som heter 'Hvorfor får vi panikkanfall?". Og den anbefaler jeg at dere bare googler opp etterpå. P3 panikkanfall kan dere skrive. Og det er noen av de beste tingene som NRK har gjort med mine lisenspenger, er å lage den videoen. Den er veldig lett å forstå, og jeg syns òg at den er fin å vise til andre folk som kanskje òg trenger å forstå hvordan det er for deg når du har panikkanfall. Vis dem den videoen. Den er både litt morsom og veldig informativ. Og det den egentlig sier, det er at vi har en engstelig hjerne. Der ser dere den engstelige hjernen, som fort kan komme til å trykke på den store røde knappen. Og da går kroppen i alarmberedskap. Her ser dere brannalarmen, den der store røde. Og når kroppen lager brannalarm, så er det så ubehagelig at vi sjøl blir engstelige. Da blir hjernen enda mer engstelig og trykker enda mer på knappen. Og så blir alarmen enda sterkere. Og når kroppen til slutt tenker sånn 'Å, ja, nei, det var visst ikke så farlig', så slutter kroppen å trykke på knappen, og så roer vi oss ned. Fordi at kroppen kan ikke være i panikk i all evighet. Det føles sånn, men det går faktisk ikke an. Vi er akkurat som et rovdyr. Vi kan bare jakte i en kort periode, og så blir kroppen utlada, og vi blir slitne. Og så tenker kroppen 'Oi, jeg brukte visst litt mye energi. Nå må jeg konsentrere meg om ikke fight or flight, men rest and digest', altså hvile og fordøyelse. 'Nå må jeg samle energi, samle krefter og lade meg opp igjen.' Og så blir vi helt sånn utlada. Og mange får jo veldig lyst til bare å legge seg på sofaen og helle i seg en stor cola med sukker for å ta seg inn igjen. Ja, til det. Nå ser jeg at det har kommet litt flere folk til, så jeg syns det er veldig hyggelig å se at det er flere som vil se på. Og dere kan jo se denne videoen om igjen fra begynnelsen av når jeg er ferdig. Men velkommen til dere òg. Ja, så det som altså skjer etter at vi har vært i panikk en stund, det er at kroppen roer seg ned igjen. Og det er viktig å huske på å ta med seg at det kjennes ut som om det skal gå til himmels, men det skal ikke det. Ingen har noen gang gått i panikk over lengre tid. Noen kan ha sånn, de har lange perioder der de bølger opp og ned, at de har sånn topper av panikk, og de føler seg fremdeles veldig urolige. Men ikke denne her der du bare springer rundt som en hodeløs kylling og tror at kroppen kommer til å eksplodere. Fordi at uansett hvor god kondis du har, så orker ikke kroppen å gjøre det. Så det er noen budskap å ta med seg. At panikken går alltid over, og går over relativt fort. Sånn, skal vi se. Og her har jeg laget en liten sånn oversikt over det som skjer i kroppen da, når kroppen trykker på alarmknappen. Du ser at jeg snakket om dette, at vi begynner å puste fortere for å få mer oksygen inn i kroppen. Det er altså ofte så hyperventilerer vi at vi begynner å puste veldig sånn omtrent fra kragebeinet og opp, selv om det er ikke lett å se. Lungene våre går ganske langt ned. Så kan kjenne bånd og ribbeina, så går lungene ganske langt ned. Men vi begynner å puste fra kragebeinet opp, eller enda verre, fra omtrent strupehodet og opp. Og da sier det seg sjøl at å begynne å puste veldig fort. Og vi sier seg sjøl at det er ikke spesielt nedroende for kroppen. Og det som òg skjer, er at vi får veldig mye oksygen inn i kroppen. Vi får for mye oksygen, og vi puster ut for lite karbondioksid. Og det fører til en hel haug med ubehagelige symptomer, at man kan bli svimmel. Og kroppen prøver å regulere dette med å si sånn 'Ei, du må ikke puste så mye. Du puster jo altfor mye.' Og så kjenner du sånn 'Jeg får ikke puste.' Og så prøver vi å puste enda mer, og så sånn går det, og blir liksom panikkreaksjonen forsterket da. Vi får en sånn veldig kvelningsfølelse. Og så banker hjertet for å pumpe dette oksygenerte blodet vårt rundt i kroppen. Og da kjenner folk nå får jeg hjerteinfarkt. Typisk middelaldrende mann kommer til legevakten og tror at han har hjerteinfarkt. Og så sier legen sånn 'Jeg tror kanskje at det var et panikkanfall', også. Og så sender de det hjem. Og hvis det er noen folk som er sånn leger eller sykepleiere på legevakten rundt omkring, så er min bønn til dere, vær så snill å ta 10 minutter eller gi dem en brosjyre eller noen
leseforslag om angst. Fordi at det at du sa at det var et panikkanfall, det har den panikkhjernen glemt om 5 minutter. Og neste gang de tror de har hjerteinfarkt, så kommer de tilbake. Og det er dumt for både de og alle andre. Så hjertet banker, pumper masse blod rundt. Det som skjer da er at vi får masse varme og svette i kroppen, fordi at vi får ganske mye blod. Blod som sirkulerer. Og når vi får masse varme rundt i kroppen, da begynner vi å svette. Og da er det veldig, hvis vi da går i den der grønne tolkningspai-delen av angstsirkelen som jeg viste dere, så er en vanlig tolkning som sier, gud, nå ser alle at jeg svetter. Det er jammen meg flaut å svette. Og så når vi synes det er flaut å svette, så kjører hjernen på og trykker enda hardere på panikknappen, så blir vi enda varmere og enda klammere og rødmer enda mer da. Det som ikke er så viktig med blod når du har panikk, det er finmotorikk. Sånn, prøve å spille piano, prøve å strikke, skrive fint, det er nesten umulig. Så hjernen dirigerer blodet vekk fra fingrene og vekk fra tærne. Akkurat nå er jeg jo litt sånn aktivert, det kjenner jeg fordi at jeg snakker live og jeg ser at det er mange som ser på meg. Og da kjenner jeg at jeg blir kald i fingertuppene. Og det er fordi at da tenker kroppen sånn, ja, litt skal jeg rulle. Her er det viktig å gjøre seg klar til å stikke av, og da tar vi litt blod fra fingrene dine, så jeg kaller på hendene. Jo, det var jo kjempenyttig. En annen ting som er veldig uviktig, det er de røde feltene, fordøyelsen. Fordi at å fordøye maten, det kan jeg gjøre når jeg kommer hjem. Så veldig mange når de får panikk, de kjenner at de blir kvalne, urolig i magen, og de blir også tørre i munnen. Jeg klarer ikke å snakke. Og når du allerede hadde denne kvelningsfølelsen, og du får den der tørre munnen på toppen av det hele, da føles det jo enda mer som om du ikke får puste. Det er veldig, kan være veldig ubehagelig. Og pupillene utvider seg for at du skal kunne se best mulig, fange mest mulig lys. Men det gjør også at du blir lysfølsom og får tåkete syn. Og da tenker folk, sånn, kollegaen min hadde en sånn opplevelse at hun var helt sikker på at hun holdt på å bli blinde. Og så ringte til en kamerat og sa at jeg tror jeg blir blinde, jeg ser ingenting. Så synsfeltet mitt har blitt helt tåkete. Det var en annen psykolog da. Så er han sånn, ja, du er ikke litt stresset for tiden, eller har du høy puls? Sånn, ja, veldig høy puls, for jeg ser jo ingenting. Så ja, det kan jo være at du har et lite panikkanfall da. Jeg hadde nok et lite panikkanfall. Og så pustet hun seg litt inn i det, og så gikk det over. Og det er nå 5 år siden, hun ser fremdeles helt fint altså. Men kroppen anspenner seg for å være klar. Det gjør at man får anspente muskler. Dirrer og skjelver gjerne i beina. Man kan også bli nummen og få prikking og stikking rundt omkring i kroppen. Og alle disse tingene er da at hjernen trykker på denne store røde knappen. Og det som skjer da, det er at noe som heter det sympatiske autonome nervesystemet blir aktivert. Det er morsomt at dette er det sympatiske nervesystemet, for ingen som har hatt panikkanfall synes at det var en særlig sympatisk opplevelse. Det er sympatikus lager mer av reaksjoner, altså det lager reaksjoner som skrur oss på. Når det sier at det er autonom, så er det viktig å vite at det betyr at vi ikke har kontroll over det. Det autonome nervesystemet styrer det som går automatisk i kroppen. For eksempel så, hvis jeg bare prøver å holde pusten sånn, mens jeg sitter her, så klarer jeg å holde pusten inn til en viss grense, men så tar det autonome nervesystemet over og sier sånn, nei, Liz, du trenger å puste, og så trekker jeg pusten. Jeg kan ikke bestemme at jeg skal holde pusten i all evighet, det klarer jeg ikke. Kanskje når dere var små, så pleide dere å ha sånn konkurranser der dere holdt pusten når dere skulle inn i tunneller. Det var nesten aldri noen som besvimte, for kroppen bestemmer sånn 850 meter. Nei, nå må du trekke pusten. Så når du hører lillebroen din liksom sånn, så tenker du sånn, ah, jeg vant. Og da er det fordi at hans autonome nervesystem har sagt, nei, nå må du puste litt. Så det er jo fint at det reguleres, men det kan også være skremmende at det tar litt over. Og da kan det hjelpe å tenke på at det er fint at det er mange ting i kroppen som skjer av seg selv. Tenk om vi måtte tenke på at tarmene skulle trekke seg sammen for å presse maten nedover, for eksempel. Det hadde jo vært veldig tidkrevende og kjedeligt, eller at vi måtte tenke sånn, ja, vi må huske å puste inn, ja, vi må huske å puste ut. Det hadde jo brukt opp alt kapasiteten vår. Så det er fint at det autonome nervesystemet tar seg av ting, men det betyr også at når sånne ting som dette skjer, så kjenner folk veldig på et kontrolltap da. Det fine er at den andre delen av det autonome nervesystemet, som heter parasympatikus, alt de slår inn til slutt, det er det jeg sier, at vi kan ikke være i panikk for alltid. Parasympatikus kommer og sier sånn, ja, nå har du stresset nok for en stund. Nå slår vi av sympatikus litt, og så slår vi oss selv på, og så kan du hvile og ta deg litt inn.
å spise og formere deg og gjøre andre ting som også er viktige for at du overlever. Og det er viktige ting å holde seg fast til at parasympatikus og sympatikus, altså det på systemet og avslappningssystemet, de balanserer seg selv ut, det er sånn kroppen vår er lagt da. Er det noen sånne spørsmål til dette med morsomme fysiske system eller fysiske symptomer som skjer? Det er alltid noen som har et rart angstsymptom som jeg ikke har glemt å ha med på sliden, så du kan lure på det, så får dere spørre i kommentarfeltet. Selv om man opplever det på forskjellige måter, så er det allikevel den samme tingen som skjer i kroppen, hvis det er mening. Vi ser. Så, hvis dere bare skal ta med dere en ting fra i dag, så vil jeg, håper jeg i hvert fall at dere tar med dere det at denne reaksjonen er ubehagelig, men ikke farlig. Altså, det er ubehagelig med panikkanfall, men det er ikke farlig. Det blir kun farlig hvis du lager det farlig for deg selv. Ved å for eksempel la det hindre deg i å gjøre det du egentlig vil gjøre. Her er Jannicke Veden, som har panikkanfall live på TV 2, som jeg dessverre heller ikke kan vise, for jeg tror det kommer til å hakke. Men det er også en video dere kan søke dere frem til, og hun får panikkanfall live på TV. Og det påfallende er når jeg viser det til folk, så sier de sånn, hun ser jo helt vanlig ut. Du hører at hun puster litt sånn, altså grunt, men hun ser helt vanlig ut, men det føles nok ikke vanlig inni henne. Sånn at selv om alle disse tingene her skjer inni oss, så kan det være at vi ser ut som en vanlig, langhåret, blond, pen influencer på utsiden. Det får vi støtte oss til. Og det forklarer også hvorfor det kan være føles ensomt å være den som har panikkanfall, fordi du ser ikke alltid at andre folk har det, men andre folk, hvis du går på OBS på en lørdag, og det er 250 andre mennesker der inne, kan jeg garantere at minst en av de andre også føler på angsten for å være på butikken, at nå kaster de opp, eller nå får de ikke puste, eller nå har de lyst til å gå hjem, men det viser ikke. Du ser omtrent ut sånn som dette her. Så har vi altså kommet frem til verktøyene. Og verktøy nummer en vil jeg si er å kjenne din angst, altså bli kjent med angsten din. Det høres ut som en sånn psykologfloskel, og det er jo litt det også. Men det er jo sånn at man kan ikke jobbe med noe som man ikke er kjent med. Og i dag på angstmestringskurset så hadde vi gitt i lekse å føre angstlogg. Og så sier ganske mange deltakerne, ja, nei, har jeg ikke, nei, det var vanskelig for å gjort den der angstloggen, liksom. Og den første så sier det alltid litt sånn, å ja, nei, litt flau og skammer seg litt fordi jeg ikke har gjort det. Så sier jeg sånn, ja, men det er sikkert minst 50% av de her inne heller ikke gjort det, for det er vanskelig. Og det er vanskelig å bli kjent med angsten sin, fordi at det er så ubehagelig å sette, at du skal sette deg ned og se på angsten, og se hva som kjenner, skrive ned hva som skjedde i kroppen, og prøve å være litt i kroppen, ikke bare være her oppe i hovedet i alle panikktankene, men virkelig kjenne etter hva er det egentlig kroppen min holder på med. Hvordan var det dette? Hvordan var egentlig dagen min den dagen angsten kom ut av det blå? Var jeg litt ekstra sliten? Var jeg litt ekstra stresset? Var det noen andre ting som jeg bærer på, som plutselig kommer til overflaten? Det kan være mye rart. Men det å bli litt kjent med både hvordan angsten, når angsten oppstår, hvordan det kjennes, og hva slags tanker som oppstår i deg, det er det viktigste verktøyet vi har, tenker jeg. Fordi at vi kan snu den angstsirkelen som vi så, altså at hvis man slutter med unngåelse, slutter med sikringsadferd, og ikke fore den der store røde knappen med masse sånn panikktanker, og heller at vi klarer å kjenne på, ok, nå kjenner jeg at hjertet mitt slår veldig fort. Det er ganske ubehagelig. Jeg skulle ønske at de ikke gjorde det, men det er ikke farlig. I stedet for å trykke hardere på knappen, så reduserer vi hvor lang tid hjernen holder på. Sånn, trykk, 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 liksom, kom igjen, nå må du mobilisere. Vi får hjernen til å liksom være sånn, ok, ja, det var litt tidlig til å trykke på den knappen, ja. Jeg setter meg ned her borte, jeg, og venter litt, og så kan du roe deg litt ned. Så kunnskapen om angst er det aller viktigste verktøyet vi har. Og bare det å vite at symptomene ikke er farlige kan bryte sirkelen. Det finnes faktisk folk som har blitt kurert for panikkangst ved bare å vite at det ikke var så farlig. Så får de fremdeles sånn, de har gjerne en kropp som har en tendens til å respondere med at de får mye hjertebank, eller at de blir klamme, eller de får litt sånn hyperventilering. Og så tenker de, ok, nå kjenner jeg at jeg puster ganske raskt.
Det er et tegn på meg at nå trenger jeg å ta en fot i bakken, kanskje sette meg ned i 2 minutter, ta noen gode pust, og ta en liten mikrolading i dagen, for nå kjenner jeg at det ble mye for kroppen min. Og da, på den måten klarer jeg å bryte sirkelen. Det er jo ikke alle som klarer, som har det så mildt, men for noen kan det være nok. Og det altså det å kjenne etter hva er det som skjer med meg i disse panikkanfallene, og så tenke over tid, er det noe i livet ditt som gjør deg sårbar for angst? At du er sliten, stresset? Mange er jo ganske dårlige til å sette grenser for hva de lar andre kreve av seg. Og det kan føre til at man blir ekstra sårbar for angst, at kroppen rett og slett prøver å si for deg, vet du hva, nå har du strukket deg alt for langt. Nå må du sette noen grenser, og så sier du sånn, nei, men jeg vet det har vært slitsomt i det siste, men jeg bare jobber litt ekstra. Og til slutt sier kroppen, ok, hva må jeg gjøre det for å bli hørt? Du hører jo ikke på meg når jeg vil hvile. Og så lager noen heftige panikkanfall, sånn at du kan bli tvunget til å ta en liten pause. Og det kaller vi for stressutløst angst. Og det er noe mange særlig opplever hvis de kanskje er litt utbrente. Og så har jeg skrevet veldig kort her, er det noe du bærer på? Og det er fordi at angst kan også oppstå på grunn av ting som vi har med oss, at vi har hatt en fortid som gjorde at det var viktig å være mye på vakt. Hvis du har hatt en veldig utrygg oppvekst, du har opplevd mishandling, vold og så videre, så har kroppen din lært over tid at det er veldig viktig å være litt på vakt. Det er viktig å være på hogget, det er viktig å være klar til å gå i den alarmreaksjonen, for det kan skje ubehagelige ting når som helst. Og da kan det være lurt å ta et oppgjør med det, og se om verden fremdeles er sånn at det kreves at du må være på vakt hele tiden, eller om kanskje du kan legge det mønstret fra deg og gradvis over tid øve kroppen opp til at kroppen kan få lov å slappe av litt. For kroppen bærer på ting som vi glemmer litt ut selv. Så er verktøy nummer 2, altså det å koble på pusten for å slå av alarmen. Og det er fordi, jeg liker å si at pusten er et viktig verktøy, fordi at når folk sier sånn, nei, jeg kunne ikke trene for jeg glemte joggeskoene mine, for eksempel. Det var typisk meg. Så er det sånn at vi glemmer aldri pusten igjen hjemme. Det autonome nervesystemet passer på at den har vi alltid med oss. Og derfor er det fint å lære seg å bruke pusten som verktøy for å håndtere uro, og at hvis man kjenner at panikkanfall starter. Fordi at begynnelsen på dette med å få mye oksygen i blodet, og bli svimmel og så videre, det er at vi puster for raskt. Så ved å puste sakte og kontrollert, er det som å, da klarer liksom kroppen å sende et signal til hjernen om at ok, det var ikke så farlig allikevel. Det hjelper oss å roe oss ned. Det finnes mange forskjellige pusteteknikker. Det finnes et vel av apper og mindfulness-apper og pustemeditasjoner og filer på Spotify om pusting, så det er bare å slå seg løs og finne en som passer for deg. Men jeg har valgt firkantpust fordi at den krever ikke noe utstyr. Så da tenkte jeg at vi skulle gjøre et par firkantpust sammen her på Facebook. Og det gjør vi da ved å finne en firkant. Nå tenker jeg at mesteparten av dere antagelig ikke har en rund telefon eller en rund PC, så dere har faktisk en skjerm foran dere. Det er en firkant. Eller ser jeg at det er en sånn luftventil i taket der. Det er jo en firkant. Det er noen firkanter vinduer der. Kanskje du har noen ark eller et blad eller en bok som ligger der. Finn dere en firkant. Og når vi puster, så puster vi altså inn langs den ene kanten, og så ut langs neste kant, inn langs neste kant, og ut langs den siste kanten. Så det er debatt i psykologmiljøet på helsehus om vi skal gidde å telle inn- og utpustene. Jeg pleier å telle, fordi at ved å telle og si ord, så kobler vi også på den delen av hjernen som er rasjonell og hjelper oss å tenke klart. Og det i seg selv har en beroligende effekt, så jeg liker å telle. Du kan telle tall, eller så kan man jo selvfølgelig si farger, eller hva man vil. Men nå velger jeg å telle, for det var liksom enklest. Så nå gjør jeg 2 runder med firkantpust. Da begynner vi i det hjørnet her, og så sier jeg, pust inn, 2, 3, 4, ut, 2, 3, 4, inn, 2, 3, 4, ut, 2, 3, 4, inn, 2, 3, 4, ut, 2, 3, 4, inn, 2, 3,
4, ut, 2, 3, 4. Og da håper jeg at dere som var med på dette kjenner at det skjer noe med kroppen bare på de, hvor mange blir det? 4 pust? Nei. Jo, 4 pust har vi tatt da. Litt roligere enn vanlig. Og da skjer det noe med kroppen vår bare på grunn av det. Vi skal veldig få rolige pust til for at vi skal få oss en liten mikropause. Det vi kan gjøre er at vi kan helst øve på dette i fredstid, pleier jeg å si. Litt som at man sparer penger når man har penger til å spare, sånn at man har det i banken til vaskemaskinen ryker. Øv på firkantpust når du er rolig, og så blir hjernen vant til at når du begynner med denne firkantgreia, da er det tegn på at hjernen kan få lov å slappe av. Og jo mer man øver på det, jo lettere blir det å ta det fram når det er krigstid, eller når du kjenner deg urolig. Og firkantpust gjør to forskjellige ting. Det både tar kontroll på pusten din og hjelper deg til å dempe aktiveringen, og så er det også at du fokuserer på én ting. Det var en deltaker på angstmestringskurs som sa at når jeg fokuserer på én ting om gangen, så kjenner jeg at det har en beroligende effekt, for du slipper å bli bombardert av alt det som skjer i kroppen og alle tankene du har, at du kun fokuserer på den pusten. Og jeg tror at det stemmer for mange da, at bare det å fokusere på én ting, nå har jeg bare én jobb, nå skal jeg bare puste, det er det eneste jeg trenger å gjøre. Det er et veldig fint verktøy. Og så demper det også hyperventilering selvfølgelig. Dere har sikkert sett sånn på film, amerikansk film, der noen har sånn stor papirpåse, for de blir urolig, så skal de puste i papirpåsen. Dette er jo litt mindre dramatisk, og gjør seg verre på film, men det er minst like effektivt. Så er verktøy nummer 3 å finne dine støttende tanker. Altså, hvis dere tenker tilbake til den angstsirkelen der jeg snakker om katastrofetanker, når vi får panikkanfall, så har vi ofte katastrofale tolkninger av både av symptomene, nå dør jeg, og hjertet mitt sprenges, og nå blir jeg kanskje gal, og sånn. Og så er det ofte litt sånn sekundære tolkninger, som jeg liker å kalle det. Altså sånn tolkninger som har med hvordan vil andre folk tenke på meg når de vet at jeg har panikk. For eksempel, det er jo bare dyster som er så svake at de får panikkanfall, eller alle andre klarer jo å gjøre dette. Kan det så feile meg som at jeg ikke klarer det? Klarer ikke å gå butikken engang utenfor panikkanfall? Eller alle andre klarer jo å kjøre bil. Hvorfor klarer ikke jeg det? Jeg får bare panikk hele tiden. Jeg er en idiot. Alle de andre tankene som vi også, måten vi snakker til oss selv på, når vi har panikk, kan gjøre at vi blir mer sårbare for panikkanfall senere. Det å si til seg selv hele veien at jeg egentlig ikke klarer ting, jeg egentlig ikke er god nok. Hva skjer da når du opplever noe vanskelig neste gang? Tror du at du står bedre rustet til å håndtere den vanskelige tingen eller verre? Tenk på ungene dine hvis du hadde kjeftet på dem og vært sånn, du klarer jo ingenting, du strøyk på den matteprøven. Hva er det som feiler deg? Hvordan føler ungen seg neste gang han skal ha matteprøve? Prøve litt ekstra, ta en god pust og stå på? Eller vil han være enda mer engstelig og gjøre det enda dårligere? Jeg leste akkurat en bok av dette Øye, en annen psykolog som har skrevet om selvfølelse for barn, og hennes hadde et helt kapittel om at kjeft ikke virker. Og det vil jeg si for dere selv også, kjeft virker ikke. Dette bildet har jeg valgt fordi jeg hadde en som jeg bodde med en periode, en flatmate, og hun hadde panikklidelse, hun hadde ganske mye panikkanfall, og hun hadde tatovert faktisk på armen sin, breathe. Og at når hun følte seg rolig, så så hun på det, fordi at det skulle være en påminnelse om at du kan i hvert fall alltid puste. Uansett hvor ille du føler deg, så kan du alltid gå til pusten. Og jeg liker også ganske godt denne her tatoveringen her, som heter This Too Shall Pass. Dette også går over. Nå, akkurat nå er det ille, men det går også over. Og det kan gjøre det lettere å stå i. Sånn at du må gå i deg selv og finne hva er dine støttende tanker som du kan ta fram i stedet for den selvkjeften. Det å møte selvkjeften med vennlighet og si, jeg skjønner at du sier stygge ting til deg selv for å skjerpe deg, ikke sant? Du sier jo de tingene for at du skal bli bedre, at du ikke skal få så mye angst, men det hjelper ikke. Så nå hjelper det ikke å kjefte på meg selv. Nå skal jeg, i stedet for å kjefte på meg selv, skal jeg tenke at dette går også over. Dette klarer jeg. Og heller prøve å møte katastrofetankene med at katastrofetanker kommer fordi du er engstelige. De kommer ikke fordi at verden har blitt farlige. Rema 1000 har ikke blitt mer farlige siden i går. Du har blitt mer engstelige. Og det å si, ok, katastrofetanker, dere prøver å fortelle meg at jeg er engstelige. Takk, nå har jeg skjønt det. Dere kan gå og sitte der borte.
Og støttende tanker kan også hjelpe til å roe kroppen ned i øyeblikket. Det at du alltid har pusten med deg, og det er ubehagelig, men det går over. Jeg liker de to, men folk har jo sine egne som de liker. Så det å finne et mantra som du kan sitte med, som virker meningsfullt for deg, det er en viktig ting å gjøre. Og igjen, å øve på det i fredstid. Altså, jobb med hvordan du møter bekymringer, hvordan du møter det å ikke få ting til generelt, ikke bare når du har panikkanfall, men når du er for sent ute til jobb, hvordan snakker du til deg selv? Kjefter du på deg selv? Sånn, åh, men du burde, åh, hvorfor lå du en ekstra snus? Du visste jo at du burde stått opp litt tidligere. Eller sånn, i dag jeg hadde håpet jeg skulle få bruke det nye fancy nettkameraet, og det funker ikke med Mac som jeg sitter på nå. Står med at jeg bruker det kamera som er på PC-en som ikke er så bra. Og da kunne jeg jo kjefte litt på meg selv, sånn, åh, hvorfor begynte du ikke med det i går? Hvorfor kom jeg ikke inn i går og sjekte det? Og da er det egentlig bedre å tenke, ja, men det hadde jeg ikke tid til denne uken, så får det bli neste uke. Det å finne et mantra som er ditt eget, noe fint du kan si til deg selv ofte, møter deg selv med vennlighet ofte, det ruster deg bedre til å finne fram de støttende tankene når panikkanfallet kommer. Så til slutt. Oppsummert, jobb å møte deg selv og angsten med en slags aksept, fordi at det å prøve å skyve angsten vekk og si, åh, men jeg ønsker at jeg vil være en som aldri har det sånn som jeg har det nå. Det er akkurat som å sitte i en tett skog med en øks, og så tenker du, jeg vil være en som ikke er i en skog. Men du er i en skog, og du har det sånn akkurat nå. Og heller si, ok, jeg skulle ønske at jeg ikke var i en skog, men her er jeg. Jeg ser at det er en del trær her. Nå er det en del trær her. Og det, da har du gjort den anerkjennelse du trenger for å bruke den øksa som du faktisk holder på. Fordi at dere sitter alle på de verktøyene dere trenger, og de tingene dere kan gjøre i kroppen. Dere har alle pusten som dere kan jobbe med for å mestre panikkanfallene. Det er bare det at ved å lukke øynene og dra skjørt over hovedet, så kommer du ingen vei. Man må anerkjenne at man er der man er, uansett om det man skulle ønske at man var en annen plass. Og det å jobbe med aksept for deg selv, og at når du har angst, så gjør det ikke at du blir mindre verdt som menneske. Da vil det for det første vel vært veldig mange folk som har et veldig lav verdi, siden det er så mange som har angst. Og så er det jo sånn at det er jo ikke sånn at noen følelser gjør at vi blir mindre verdt. Eller det at våre kropper har litt høy puls, akkurat nå, at det på noen måte påvirker den verdi som menneske. Du har lov å føle deg verdifull. Du kan være 1000 andre ting for andre folk, uansett om du har angst eller ikke. Og det, og ved å møte angsten med aksept, så mener jeg at ikke bare legge deg flat, si sånn, ja vel, nå skal jeg bare ha det sånn for alltid, det blir aldri bedre. Men det å tenke at angsten min kommer til å komme og gå, noen dager er bra, andre dager er dårligere, men jeg kan velge å møte den på en ny måte. Jeg kan ikke velge at angsten aldri skal banke på min dør. Kanskje jeg har en kropp som er ekstra reaktiv, der angsten kommer til å banke på oftere, men jeg bestemmer hva jeg kan gjøre når min angst kommer. Så det å jobbe med aksept, tenker jeg, er utrolig nyttig. Fordi at de kutter ned på den ekstra lidelsen som kommer ved at vi skal banke oss selv opp hver gang vi har hatt et panikkanfall ved å tenke det skulle vi ønske at vi ikke hadde, og vi skulle ønske vi var en som aldri fikk angst, og snakke oss selv ned fordi at vi ikke klarer alt som vi skulle ønske at vi klarte. Og vi kan garantere dere at folk som ikke har panikkanfall og angst har også ting som de skulle ønske at de klarte som de ikke klarte. Det er bare at vi viser frem de tingene vi får til, og de tingene som folk ikke får så godt til, de ser vi ikke så mye av. Så for å oppsummere litt for i dag. Hvis vi har problematisk angst, så omfatter det både at vi føler oss redde. Det omfatter den typen tolkninger og tanker som vi har. Og det omfatter atferden som blir motivert av at vi tenker og føler sånn som vi gjør. Og så er det jo sånn at alle disse tingene her skjer i kroppen. Vi har bare en kropp, og det er den samme kroppen vi er glad med, og som vi har angst i, sånn at vi kan liksom ikke, noen folk bare kutter, liksom slutter å føle på kroppen, for det er så mye ubehag med den angsten, og så kommer de og sier, men jeg føler meg så flate, altså jeg er jo ikke glad lenger, og det er fordi at du kan jo ikke være glad fra halsen opp, du er jo glad fra halsen og ned, altså hjertebank når man er forelsket, er det samme hjerte som banker når du får panikkanfall, så vi må på en måte har med oss det at følelser, tanker og atferd skjer i den ene og samme kroppen. Kort forklart, panikkanfall oppstår ved at hjernen oppfatter at det er en fare.
som da starter, trykker på den store knappen, starter en alarmreaksjon i kroppen, og det gjør panikk et symptom. Panikkanfall er ubehagelig og slitsomme, men jeg vet ikke om jeg har nevnt at det ikke er farlig. Det er dagens take home. Og ved å øve på å møte panikken på nye måter, så kan den reduseres og mestres. Det vil aldri bli behagelig å ha panikkanfall, men når du møter panikken der ute, og du klarer å da stå i anfallet uten å trekke deg fra situasjonen, da kunne sitte inne på kinoen med panikkanfallet og puste, ta noen firkantpust på lerretet og sitte der og få oppleve at til slutt skrur parasympatikus deg på, til slutt så går aktiveringen ned igjen. Neste gang du går på kino, så vil du ikke føle deg så redd som du var sist gang. Men kun ved å på noe sted som Nordland kaller det stå han av. Kun ved å stå han av vil kroppen få være med på å lære at du kan redusere og mestre panikkanfallene dine. Og så vil jeg også si en gang til at din verdi som menneske påvirkes ikke av hvorvidt du er redd eller ikke. Og det har jeg bestemt.